Skikkelakke, skikkelakke, show, show, show. Bommelakke, bommelakke, bow, bow, bow. Skikkelakke, bommelakke, jazz, bom, bø. Julekake, julekake, hjemmebakt brød. Yeah! Dette er norsklærer Karense som russ. Mange av dere lurer på hva det er. Hva er russ? Mange spør meg om russ. Hva er russ? Hvor kommer russ fra? Hvorfor går mange ungdommer med røde luer, røde klær eller blå klær? Hvorfor har de store busser som de kjører rundt med? Hvorfor fester de hele natta? Det er veldig rart. Hva er dette? Jeg tenkte derfor at jeg skulle ha denne videoen der jeg forteller dere hva dette er. Slik at når dere nå ser ungdommer som går i rød klær eller blå klær og så videre, så forstår dere hva det er for noe. Da har vi egentlig fire typer russ. Rødruss, blåruss, svarteruss og grønneruss. Og så har vi rosaruss, men det er noe annet. Alle disse her er for elever som går på videregående skole, som skal avslutte videregående skole. De er ferdig. De er enten på sitt tredje år, eller på sitt andre år, og skal ut og bli lærlinger. Ok? Jeg var rødruss. Det betyr at jeg gikk på videregående skole, og jeg gikk på allmennfaglig linje, som i dag heter studiespesialiserende. Det betyr at jeg hadde fag som engelsk, fransk, kjemi, fysikk, matematikk, biologi, samfunnsfag og så videre. Og da får man rød farge på russeklærne. Så er det blåruss. Det er de som har da studert samfunnsøkonomi, økonomi, kanskje mer med data, markedsføring, sånne ting. De har da blå russelue, blå russeklær. Svarteruss, det er de som skal ut og bli lærlinger. Det betyr at de har 2 år på videregående, så skal de ut i en bedrift. For eksempel de som går på bilmekanikk. De har 2 år på videregående, og 2 år som lærling. Eller de som skal bli snekkere, de har 2 år på videregående på tømmerlinja, deretter 2 år i en bedrift. De har svarte russeklær. Grønneruss er for de som studerer natur og landbruk. Altså de som for eksempel skal bli bønder. Altså kanskje foreldrene har en bondegård, og sønnen eller datteren skal ta over bondegården en dag, eller bare de som er veldig interessert i natur og landbruk da. Rosaruss, det er for barna. Det er når barna går sammen med russen, men bare på 17. mai. Det er ikke hver dag. Da får barna, små barn, får på seg rosa, stor rosa lue, større enn denne, og rosa klær. Og så er de med i russetoget, som du kan se på 17. mai. Hvis vi bare skal gå litt sånn i historien, for å forstå, ok, hvorfor startet dette her, så kommer ordet russ fra det latinske ordet despositurus. Høres veldig vanskelig ut. Det er egentlig navnet på en ung student som må gå igjennom mange ritualer før han eller hun er klar for å starte på universitetet. Dette startet tilbake i middelalderen. Det betyr ca. år 1400, altså 600 år tilbake i tid. Dette er en gammel tradisjon, men da hadde de ikke sånne røde luer, for eksempel. Og dere ser her russ, og i dag russ med dobbelt S. Disse unge studentene måtte gå igjennom mange ritualer. De eldre studentene som allerede var på universitetet pleide å tulle med dem, si stygge ting til dem. De sa at dere er ikke siviliserte, dere forstår ikke verden, dere forstår ikke livet,
tullet masse med dem. Og så, når de hadde gått igjennom mange ritualer, da var de klare for å komme inn på universitetet, og da var de ferdig med det der. Det er det samme for vår type tradisjon. Disse som er russ nå, de feirer da at det er siste året på videregående skole, før de da skal inn på universitet eller høyskole. Det pleide før å bare være i april-mai, altså bare en veldig kort periode, men det har blitt forlenget. Så mange begynner å tenke på russ allerede når de går i første klasse på videregående. Og da er det jo 2 år til de skal være russ. Mange drømmer om å være russ. De synes det er veldig kult. Det er sånn tradisjonelt. Det liksom betyr at nå blir jeg større, nå blir jeg voksen. Så det er en gammel tradisjon egentlig, men vi feirer det på litt annen måte. Det er veldig mange ord som er knyttet til russ. Jeg skal forklare dere. Russefest, det er når alle de som da er russ har fest sammen. Det kan være bare en vanlig fest, eller det kan være en temafest. For eksempel at alle skal kle seg ut, karnevalsfest eller ja, forskjellig fest. Russebuss, en del elever har buss. De kjøper buss, en gammel buss, og så pusser de opp bussen. De bruker mange timer for å få bussen fin, sånn som de vil ha den, inni og utenpå. Jeg hadde ikke russebuss, for der jeg kommer fra var det ikke vanlig å ha russebuss. Vi hadde russebil, og vi brukte ikke mye penger på russebil. Jeg tror vi brukte 10.000 kroner, og vi var vel, jeg tror vi var 6 jenter, så det var billig. Men noen bruker veldig mye penger på russebuss, kanskje 1 million kroner. Det er helt tullete. Jeg synes det er tullete. Og så de som har russebuss lager navn på bussen. De printer gensere med logo bak på bussen. De lager egen sang. De går i studio og spiller inn en russesang, russelåt. Ja, så det er litt, for meg er det litt ekstremt. Fordi fokuset blir kanskje mye på russ, men lite på skole. Så er det russedress, det er da når man har denne buksa, ofte snekkerbukse med 2 sånne bak. Jeg har russebuksa mi, den er rød, og så tar man en hvit penn eller tusj og skriver hilsen på den. Venner skriver til hverandre, for eksempel hei Karense, skriver overalt, på rumpa og på beina og på magen og hele dressen. Den er først rød, og så har det masse, skriver masse beskjeder på hele dressen. Så skal man helst ikke vaske den, for da går alt. Da forsvinner alle de hilsene. Så min russebukse er ikke vasket. Og nå er det 2018. Jeg var russ i 2004. Høres kanskje veldig ekkelt ut, men det er tradisjon da. Russekort. Hver russ lager seg et kort som et type visitkort, businesskort. Men på det kortet er det bare tull. Ikke noe seriøst. Og barna liker å samle på disse korta. De spør, har du russekort? Har du russekort? Har du russekort? Og så samler de for mange russekort. Kanskje dine barn, hvis du har barn, har samlet på russekort. Russekull, det er alle som er russ i det året. For eksempel, jeg var i russekull 2004. Da var jeg russ. Russeknute, det er litt rart. Vi har denne lua her. Og så på den lua så har vi en tråd. Ok? Og i den tråden skal du ha forskjellige rare ting. Ok, dere ser jeg har sånne rare ting her. Vi har på hver skole så er det en liste med rare ting man kan gjøre. Og da får man noe symbolsk i lua si. Så for eksempel husker jeg at vi hadde, hvis man spiste 2 liter is på, er det 5 minutter, og ikke kaste opp etterpå, da fikk du en plastikkskje her. Kunne du binde en plastikkskje?
Jeg orka ikke det, fordi det var for mye is, så jeg ville ikke gjøre det. Denne her, kongla, den fikk jeg fordi jeg klatret i toppen av et tre og hentet denne kongla selv. Og et høyt, liksom et tre som var høyt oppe, måtte jeg klatre. Denne her, det er et kort. Det symboliserer vi hadde taxi hjemme der jeg kommer fra. Og vi gikk rundt, det var sånn taxibu. Vi gikk rundt der og banket på alle vinduer på natta, mange ganger. Og da kom taxisjåføren ut, hei, hei, hva er det dere driver med? Og ble sint, og da fikk jeg den etterpå. Taxi står her, taxi og mot. Dette her er hår, ikke mitt hår, men det viser at jeg tok bak håret mitt og klippet litt. Det er veldig dumt altså at jeg tullet det. Og så her er det noe fra, jeg har vært på noen, var på noen forskjellige arrangementer. Jeg hadde også flere, noen har falt ut. Jeg hadde en hundekjeks. Biskitt. Jeg hadde en hundekjeks her. Da var det jeg og en venninne som gikk inn i en butikk. Nei, vi gikk ikke. Vi gikk som en hund. Så gikk vi til hundematen og sto der. Woof, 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 woof. Så fikk vi da en hundekjeks her. Den er borte nå, den er jo 14 år gammel. Sånne tulleting, det er russeknute. Så russen gjør mye tull da. Man tuller mye sånn, man gjør mye rart. Russelue, det er denne her. Alle russ har russedåp. Russedåp, det er når du får ditt russenavn. Da, du vet, baby, når de får navn, for eksempel i kirken, så får de vann i hodet. Babyen skal hete for eksempel Håkon. Men her så får vi ikke vann i hodet, vi får øl. Så får vi et navn, nytt navn, som symboliserer oss. Jeg fikk Glam Queen, fordi jeg elsker glitter. Jeg liker ting som glitterer. Ikke dyre ting, men bare jeg liker litt sånn glitter. Og da mine venner visste det, så de ga meg navnet Glam Queen. Så fikk jeg denne lua. Da var det russedåp. Russefrokost, det har man på 17. mai. Alle russ, de spiser frokost sammen. Da er de ofte veldig slitne, for de har festet og danset hele natta. Russefeiring, det er alle ting man gjør når man er russ og feirer. Vær glad og fest og masse tull, ja. Russetog, det er på 17. mai. Da går russen i tog. De kjører ofte med bussene sine eller bilene sine og holder oppe plakater, ofte med noe politikk eller noe fra nyhetene eller noe sånt. Så sånn tull, alt er mye tull da. Russepresident. Hver skole har en russepresident, som da er liksom sjefen for russen på den skolen. Man har andre roller også, russelege. Jeg var for eksempel russelege. Så hvis noen ble syke, da skulle jeg hjelpe dem, men jeg var jo ikke lege, så jeg husker ikke, men jeg kunne ikke hjelpe så mye. Russelåt, det er alltid en sang hvert år som blir årets russelåt. Låt betyr en sang. Det er veldig populært, så det var det også. Russetale, det er russepresidenten holder en tale der han eller hun snakker til alle som er russ. Om dette året, og det å være russ, og det å bli ferdig med videregående, og gå over til universitet, og så videre. Russerevy, det er som et teater. Veldig mange skoler har russerevy. Da har russen et sånt teater for lokalfolket. De kan komme og se. Russetid, det er hele perioden du er russ, fra du starter til du slutter. Russefløyte. Mange russ har en tut-tut-fløyte for å få oppmerksomhet. Russetreff er når alle russene kommer sammen og har treff med busser og biler og musikk og dansing og sånt. Russe-ID. De har også spesielt kort med ID for at de er russ. Det som er bra med russen er at det er en tid hvor det er mye gøy, vi tuller mye, det er mye aktiviteter, mye
ja, hva kan man si? Alle er veldig sånn glad, leken, spent. Vi har jo fra vi var små, har vi alltid sett på russen. Åh, de er russ, wow! Det er så kult, oi, oi, en dag skal jeg også være russ. Så jeg husker når jeg var russ, så følte jeg meg veldig kul. Som at jeg var på toppen av verden. Men egentlig er man jo bare 17 eller 18 år da. Men man føler seg veldig kul når man er russ. Man er liksom, oi, jeg er russ, og ikke sant? Så ja. Det som er negativt med russetiden er jo at veldig mange ungdommer fester for mye, drikker for mye, og glemmer å liksom lese til eksamen og få dårlige resultater på de siste eksamene de har før de begynner på universitetet. Det er veldig dumt. Det er også de som er russ som velger å ikke drikke. Og det går også an. Det er også de som er russ som er kristne, og de kaller seg for kristenruss. De har da rusfrie, ikke russ, men rus, rusfrie arrangementer, altså arrangementer uten alkohol. Ja. Ok, kan dere være med meg nå på den siste? Dette er en regle som russen sier, sånn det, som jeg sa når jeg startet videoen. Kan dere prøve? Bli med meg. Så skal vi ta den sammen. Det er sånn, det betyr ingenting, det er bare tull, men bare sånn morsomt. Ok? 1, 2, 3. Skikkelakke, skikkelakke, show, show, show. Bommelakke, bommelakke, bow, bow, bow. Skikkelakke, bommelakke, jazz, bom, bø. Julekake, julekake, hjemmebakt brød. Ok, kan du lære deg den. Så nå vet du hva russ er. Min karriere som russ var over i 2004, men jeg tenker tilbake på den tiden med veldig gode minner. Det var en morsom tid. Og vi kan bare være russ en gang, så jeg kan ikke bli russ igjen, dessverre. Ok, så hvis du ser en russ nå, så vet du hva en russ er. Ok, skikkelakke, skikkelakke, bom, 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 bo, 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 show, show, show. Ha det bra!